God morgen og Guds fred, kjære venner, og velkommen til nok en sending på denne YouTube-kanalen Jesus Corner. Budskapet jeg skal dele med dere i dag handler om å høre Guds stemme. Mer enn noen gang er det viktig å lytte til Guds røst i tiden. For vi lever i svært vanskelige tider, og vi ser at det er veldig mange røster som søker å spore oss vekk ifra en sikker ledelse i Kristus Jesus. Derfor er det viktig å vite hvordan Gud leder oss. Det kan godt hende at du vet det allerede, men utifra det innsyn Gud har gitt meg på området, og det budskapet som ligger meg på hjertet, så vil jeg dele med dere der ute slik jeg ser det utifra Guds ord, og slik jeg har erfart Gud, ikke minst også i mitt eget liv. Halleluja. For Bibelen, kjære venner, den gir oss et klart svar på dette med å høre Guds stemme. Amen. Jeg har selv mitt liv fått smake på veldig store konsekvenser av å ikke lytte til Gud og hans ledelse. Det fikk meg en tid i mitt kristenliv ut på veier som slett ikke var bra, og jeg høstet også fruktene av de valg jeg tok ut ifra det å ikke høre på Gud. Over noen dager nå så har dette budskapet som jeg nå vil dele med dere, vokst frem i min ånd. Og det er et budskap som på mange måter taler imot kontroll og påført vilje av andre mennesker utenifra. Altså mennesker som vil forsøke å påvirke dine valg utifra et kristens synspunkt og utifra det du kjenner i din ånd og det du ser i ordet. For budskapet er at vi skal lytte til Gud. La ingen mislede deg ved at du søker å få kontroll over dine tanker og dine valg. For Gud, han vil selv lede deg ved sin ånd. Vis mitt folk min vei i ånden, kjente jeg som talte inni meg. Og det er dette jeg nå skal peke på. Har du tatt imot Jesus, vet du, så har du fått en sikker veileder i din ånd. Jeg skal forklare litt om de bibelske prinsipper til en sikker veileder i Kristus Jesus, så du kan bli trygg på en god ledelse av den hellige ånd som bor i deg. For alle som har tatt imot Jesus har fått en hellig ånd. Og det handler om dette som Bibelen lærer oss. Gud, han leder oss gjennom sin, hva er han leder oss gjennom? Han leder oss gjennom sin fred. Amen. I Filipperbrevet kapittel 4 så viser ordet oss en sikker veileder i Gud. Og denne sikre veilederen så peker skriften på, det er en veileder som går gjennom hans fred. I Filipperbrevet 4 vers 7 så står det, og Guds fred som overgår all forstand, skal bevare deres hjerte og tanker i Kristus Jesus. Om du kjenner Gud, og har smakt hans ånd, og kjent at han er god, så vil du gjenkjenne hans røst, du vil gjenkjenne hans fred, fordi du har samfunn med ham i din ånd. Halleluja. Men la oss slå opp i Filipperbrevet, kapittel 4, og så skal vi lese litt her. Halleluja, priset være Herrens navn. Halleluja. Denne fred som er i Gud, denne dype, indelige røsten, kjære venner, denne kjærligheten som springer ut fra ånden, det er den ånd vi skal lære oss å gjenkjenne, kjære venner. Og det er den ånd Gud vil at vi skal lære å kjenne. Dere vet, det finnes mennesker som er nye på veien,
som kanskje ikke på mange måter har smakt og kjent at du Gud er god enda, og de har ikke lært å skille i sansene. For det er så mye som er nytt for dem på veien. Vi har også et stort ansvar for å vise dem en riktig vei. Men selv de nye på veien i Kristus skal kunne kjenne dette ene, kjære venner. Og det er om du har fred eller en ufred. For er du født av ånden, er du født av Gud, så har du fått del i guddommelig natur inni deg. Hans ånd bor i deg. Og det er så skrevet, så mange som drives av Guds ånd, de er Guds barn. Derfor, vi skal drives av ånden, vi skal kjenne om i oss hva som er riktig og hva som er galt. Selvfølgelig skal vi prøve alt opp imot ordet. Det er veldig viktig å sette ting i perspektiv som ordet. Vi skal ikke springe etter følelser, det er ikke det jeg sier. Men vi har fått i viktige spørsmål en leder inni oss som sier, som enten gir grønt lys, eller som gir røde lys. Halleluja. La oss slå opp i Filipperbrevet 4. Skal vi lese litt her. I Jesu navn. Og da skal jeg lese her fra vers 6-7. Vi leste jo først, eller jeg sa jo først det som står i vers 7 der. Og der står at det er Guds fred som overgår all forstand skal bevare deres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Men denne veien til en sikker veileder, den innebærer noe mer. Så la oss i ordet se litt mer helhet her i dette som jeg snakker om i Jesu navn. Derfor skal jeg ta vers 6-7, så vi ser litt mer sammenhengen i det jeg prater om. Her står det, vær ikke bekymret for noe. Men la i alle ting deres bønneemner komme frem for Gud i bønn og påkallelse med takksigelse. Og Guds fred som overgår all forstand skal bevare deres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Her ser vi ordet vise oss at vår ledelse innebærer bønn med takksigelse. Ordet lærer oss at i bønnen så velger vi ved troen og ha en full tillit til Gud. For når vi har en full tillit til Gud, da bekymrer vi oss ikke for noen ting. Ja, ordet gir oss egentlig befaling om ikke å være bekymret for noe. Jesus sa jo selv i Matteus kapittel 6, vers 27, hvem av dere kan ved å bekymre seg legge så mye som en alen til sin livslengde? Dere vet, kjære venner, at bekymring, jeg vil bare ta litt om bekymring. Bekymring er ikke av Gud. Bekymring er en ånd som fienden sniker inn for å få oss til å se bort ifra troens sanne løfter i Kristus Jesus. Først så kommer det gjerne en bekymring, og med den så kommer det også gjerne en frykt. Alt dette henger sammen i ånd. Men når du ser sannheten, da kommer en fri. For når en kjenner sannheten, da settes en fullstendig fri. Jesus sa, og dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal gjøre dere fri. Halleluja. Dere vet, sannheten, den er i nåden av troen. Ja, i troen på Jesus. Når du ser nådens verk på korset, og du forstår dette med hjertet ditt, da kommer det en tro til. Og denne troen, den forløser da en kraft. For da forstår en av hjertet, og en skjønner den kjærlighet som driver all frykt bort. Halleluja. Det står i 1. Johannes kapittel 4, vers 18. Frykt er ikke kjærligheten, men den fullkomne kjærlighet driver frykten ut. For frykten har med straff å gjøre, og den som frykter er ikke blitt fullkommen i kjærligheten. Men, start i dag, hvis du frykter og du er bekymret. Start med å tale imot all frykt og bekymring. Si bare høyt, forsvinn borti fra meg frykt og bekymring. For jeg tror på min Gud, og jeg setter min lit til ham. Jeg bekymrer meg derfor ikke for noen ting. Jeg kaster all frykt og alle mine bekymringer på Gud,
For han har omsorg for meg. Forsvinn fra meg frykt i Jesu navn. Dette er Guds sanne vei for deg og for meg, kjære søsken. Dette er troens vei i Gud. Vet du at før vi begynner å tale til våre problemer, så vil ingenting skje i livet vårt. Du har i Jesus Kristus fått kraft og autoritet over alt mørke. Derfor kan du også tale til fjellene. Legge din tro til det og takke Gud for at han har satt deg over. Halleluja. Men hvordan kan jeg da koble på alt dette? Jo, du gjør det ved bønnen. Du gjør det ved å tale ut sannheten i Guds ord. Når du ber, så løfter du frem alle bønneevner som vi leste. Frem for Gud. Og du bekrefter din tro ved å takke ham. For eksempel, takk Gud for at jeg i Jesus har seier. Takk Gud for at jeg skal mer enn seire ved ham som gjør meg sterk. Ved takksigelse så bekrefter du en tro. En tro på ham, og ikke minst, som er veldig viktig i troen, en tillit til ham. Du skal ved troens bønn velge å koble av bekymring, og du kaster alle dine bekymringer på ham, for han har omsorg for deg. Og når du lever her, så vil Gud gi deg en veileder i din ånd. Men vi skal huske dette. Åndens ledelse, den vil ikke komme til stemmer i hodet ditt, i den sjangeren der, for det har med sjelen og sinnet ditt å gjøre. Åndens ledelse, den vil alltid samkjøre sin ledelse etter Guds ord. Og den vil sette Guds ords autoritet først. For ordet og ånden, det samtykker i din ånd. Og når ordet leder oss rett av ånden, så vil Guds dype fred sette sitt preg på den veien som er riktig for deg og for meg. La ingen føre deg bort ifra denne fred. For da går du ut av Guds veiledning for livet ditt. Da går du ut av en beskyttelse. Hør etter, for dette er veldig viktig. Det nytter ikke å velge en annen vei enn det Gud leder oss til. Og etterpå komme med salme 91 eller andre bibelvers. For løftene, venner, gjelder dem som er lydige. For dem som vil høre. Og hva er det vi skal lytte til som første prioritering? Jo, det er Guds ord. Salme 81, vers 12-13 sier, men, her talte da Gud til Israels folke, men, mitt folk hørte ikke på min røst, og Israel var uvillig mot meg. Så sendte jeg dem fra meg med sitt harde hjerte, for å vandre etter sine egne råd. Her ser vi da Israels folket som begynte å se bort ifra Guds ord og veiledning. De begynte å følge den menneskelige tanke og de menneskelige råd. De begynte å lytte til sine omstendigheter. De begynte å lytte til hedningefolket. De begynte å ta etter deres skikker. De begynte å se bort ifra Guds råd. Her sendte Gud folket bort. Han sendte dem bort med bedrøvet hjerte, fordi de ikke trodde ham, fordi de ikke stolte på ham, fordi de ikke hadde tillit til ham. Gud har gitt sin råd i sitt ord, så da er spørsmålet, følger vi hans råd, eller følger vi våre egne råd? Følger vi hans råd, eller følger vi andre menneskers råd? Du vet, forvirring er noe av det djevelen bruker for å villede. Han søker å forvirre, slik at vi skal velge menneskelig råd fremfor Guds ords ledelse. Søsken i Herren, ha tillit til Gud at han leder deg. Men da må du av troen velge å stole på ham. For en tro, det er full tillit. Ikke til det du ser med dine øyne, men til det du ikke ser. Ja, King James-utgaven ifra Hebreerbrevet 11:1 sier nemlig, tro er full tillit til det en håper på, og bevisning om det en ikke ser.
La ingen menneske føre deg inn til et valg du har uro for, innvendig i ditt hjerte. For Gud han leder oss ikke ved en uro eller ved en ufred. Står du foran et valg du skal ta i livet, og du har ufred for dette valget, da er egentlig svaret allerede gitt. Har du da ufred, så la være, for det indikerer at noe er galt. Du får opp et rødt varsellys som sier stopp. Dette er veldig viktig. Men, pytsan, sier noen, vi kan fint velge det ene og det andre, for Gud beskytter oss. Og så reiser vi opp salmen 91 og andre skriftsteder. Men hør, de glemmer, eller de lar være å si, at Gud leder oss til våre valg ved sin fred. For hvis vi er gjenstridige og ikke lytter til Herren vår Guds røst, hva nytter det å lese salmen 91 etterpå, hvis vi er ulydige? Jeg vil lese litt fra andre Mosebok i Jesu navn. Halleluja. Jeg skal lese fra andre Mosebok kapittel 23. Halleluja. Bare for å peke litt på dette her som har med vår lydighet til Gud å gjøre. For dette er veldig viktig. I Jesu navn. Amen. Andre Mosebok. Og da skal vi slå opp i kapittel 23. Halleluja. Nå skal vi bare ha tro til Gud, kjære venner. Han forlater oss ikke, vet du. Han er med oss gjennom alle ting. Gjennom vanskelige tider, gjennom stormer. Halleluja, så er han der. Og han slipper oss ingenlunde, og han forlater oss aldri. Men vi skal være visst på dette ene, kjære venner. Og det er å lytte til Gud. Det er å stole på Gud. Det er å ha tillit til Gud. Halleluja. I Jesu navn. Da skal jeg lese vers kapittel 23, vers 20-25. I Jesu navn. Her ser vi Gud gir en betingelse for hans løfter. Og denne betingelsen heter tro på hans ord. Og her taler disse versene om en engel. Jeg tror at den engelen det her er snakk om er Jesus. Jeg ser en helhet i mange andre ting som står i Bibelen også. For Jesus, han er jo Guds ord. Og Jesus, han har ordet som var innsatt fra evighet av. Og Gud, Guds vesen, Jesus er jo en del av guddommen. Det står at det i begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Gud har latt sitt ord bo i Jesus. Det er en av grunnen til at jeg tror at det her er også at tales om Jesus. Men la oss lese 2. Mosebok 23, 20-25. Se, jeg sender engelen foran deg, for å bevare deg på veien og føre deg til det stedet jeg har gjort i stand. Gud har gjort et stand, et sted for oss, kjære venner. Legg merke til ham, og lyd hans røst. Sett deg ikke opp mot ham, for han vil ikke tilgi denne overtredelsen, siden mitt navn er i ham. Men hvis du hører på det han sier, og gjør alt jeg sier, da skal jeg være en fiende av dine fiender, og en motstander av dine motstander. For min engel skal gå foran deg, og føre deg til amorittene, og hettittene, og persittene, og kananenrene, og hevittene, og jebusittene, og jeg vil utslette dem. Du skal ikke falle ned og tilbe gudene deres, og ikke tjene dem, eller gjøre det de gjør, men du skal rive dem ned til grunnen, og bryte avgudsstøttene deres i småbiter. Så skal du tjene Herren din Gud, og han skal velsigne brødet og vannet ditt. Jeg skal ta sykdom bort ifra din midte. Halleluja. Her sier ordet, ta deg vare for ham, og hør hans røst. Vær ikke i en strid imot ham. Han skal ikke bære over med deres overtredelser, for mitt navn er i ham. Guds nåde, den er overmåte stor, og hans kjærlighet, den er grenseløs. Men å velge å trosse hans røst, det vil alltid få en konsekvens. Jeg sier ikke at Gud ikke kan dra oss inn, for det gjorde han med meg. Jeg trosset hans røst en gang. Og
Jeg måtte høste konsekvensene av dette. For jeg var gjenstridig, og jeg ville ikke lytte. Gud ville ikke at jeg skulle gå inn på den veien som jeg gikk, men jeg gjorde det allikevel. Ting kunne gått så veldig mye mer annerledes om jeg hadde lyttet til Gud. Du vet at etterpå så ser en veldig mange ting. En ser også hvor en gikk feil, og en ser hvor Herren talte og pekte, men så gjorde en ikke det Gud viste. Jeg har vært kristen hele livet. Jeg var døpt som 15-åring. Og jeg har trodd på Jesus hele livet. Men konsekvensene av min gjenstridighet, det fikk meg en periode på avstand. Selv om da Guds nåde dro meg inn igjen. Vi ser eksempler i Bibelen som peker på dette med gjenstridighet og hvor store konsekvenser det kan få for våre liv. Se bare på kong Saul. Hvis du leser 1. Samuel, kapittel 15, så viser ordet oss i vers 23 der noe om gjenstridighet. Og der står det: for gjenstridighet er ikke bedre enn trolldomssynd, og tross det er som avgudsdyrkelse. Fordi du har forkastet Herrens ord, har han forkastet deg, så du ikke skal være konge. Her ser vi da kong Saul sin ulydighet, og hvordan han trosset Gud og Guds ord. Og det førte til at han mistet alt. Dette emnet jeg nå taler rundt er så viktig for Guds barn, slik at vi alle kan finne en ledelse av Guds ånd inni oss. Kjære venner, Gud leder oss, og han leder oss ved sin fred. Du skal ikke høre på noen hvis du har en uro og ufred for noe. Hvorfor? Fordi du har en like stor rett til ledelse fra Gud som en hvilken som helst predikant, om så skal være, eller hva menneske det enn måtte være. Og Gud vil lede deg om du har hjerte og troen kan ha tillit til ham. Og en ting til. Hvis et annet menneske prøver å tvinge sine tanker og sin vilje på deg og dine valg, da er det en ånd av kontroll og manipulasjon. Og det er ingenting med Guds rike eller Guds ledelse å gjøre for ditt liv. Gud bruker sin fred i oss til hver enkelt, til å lede oss i sammen med sitt ord. På samme måte ved sin fred viser Gud oss også hvem som er fredens barn. Visste du det? Halleluja! Dette er ting som jeg har kjent på for mennesker som jeg skal vitne for. Og denne freden, den kan også vise oss hvem som vil ta imot fredens evangelium. Jesus viser oss dette eksempelet i Matteus kapittel 10, i vers 12-13. Her sa Jesus: når dere går inn i en husstand, så hils den. Hvis husfolket er det verdt, så skal deres fred komme over den. Men er de ikke verdige, så skal deres fred vende tilbake til dere. Når vi deler Jesus med andre, så kjenner vi hvem som tar imot. Vi kjenner Guds ledelse ut ifra hans fred. Og når den vi deler med er det verdt, da skal Guds fred komme over den personen. For da blir Guds fred som er i oss, er hvilende på den personen. Og vi gjenkjenner det i vår ånd. Den personen, det huset, eller de personene, de tar også imot evangeliet. Fordi han har forutsett til å høre ordet om Jesus. Det kan selvfølgelig, du kan selvfølgelig møte mennesker som er gjenstridige, og sånn til å begynne med. Ofte så er kanskje bare dette skall utpå. Hvis Guds fred sier tal, så skal du tale, kjære venn, og være frimodig. Halleluja. Lær å kjenne Gud i bønnen og i ordet. Kom inn for ham hver dag i bønn med påkallelse og takksigelse. Bygg en troens karakter inn i ditt liv, hvor du setter av kvalitetstid med Gud. På den måten så kan vi lære å skille i røstene som er i denne tiden. I vennskap og tilbedelse
lovprisning og fellesskap med vår far i himlen, ved Jesu navn, så lærer vi ham å kjenne ved hans fred som overgår all forstand. Halleluja. Å kjenne ham, kjenne hans kjærlighet, kjenne hans fred, det betyr alt, kjære venner. Gud vil alltid lede deg. Hvis du har hjerte, lærer å stole på ham. Hvis du velger hans veier. Ja, det står jo, Herren skal alltid lede deg. På tørre steder skal han mette din sjel og styrke dine bein. Du skal bli som en vannrik hage, en kilde der vannet aldri svikter. Halleluja. Det står i Jesaja 58:11. Søsken, når tyven kommer, så bruker han gjerne mennesker til å mislede. For å da få oss ut av likevekt. Slik at vi følger menneskelig råd i stedet for Guds råd og Guds røst i hans fred, i hans ord. Tyven vil få oss vekk ifra velsignelsen av å følge Herren vår Guds røst. Han vil at vi skal holde kjøtt for vår arm fremfor Guds ord. Han vil at vi skal følge menneskelig gode råd fremfor Guds ord. Men hva sier Guds ord om dette? Hvis du ser i Jeremia kapittel 17, vers 5, for der står det, forbannet er en mann som setter sin lit til mennesker og holder kjøtt for sin arm, som vender sitt hjerte ifra Herren. Å velge menneskelig råd fremfor Guds ledelse i hans ord, er å holde kjød for sin arm. Det er å vende sitt hjerte bort fra Guds råd til menneskelige råd. Velg derfor Guds råd i hans ord, og du skal kjenne i din fred hva som er riktig. Din ånd er en sikker veileder i Gud. Velg å stole på Guds ord i dag, i troen på Jesus Kristus, og du vil ikke gå feil. Du vil møte mennesker som forsøker å påvirke dine valg. Du vil møte mennesker som blander Guds råd med menneskelige råd. Du vil møte mennesker som baker inn sine menneskelige råd i en salig og fin pakke, hvor de sier at det er farlig å følge Guds råd fullt ut etter hans ord. De vil peke på din tro og si, kanskje du ikke tror nok? De vil si på en salig og kamuflert måte, tenk på konsekvensene. Tenk på hva du lærer andre. Du vil møte mennesker som ønsker at dere skal være ivrige for dem. Du vil møte mennesker som bygger sitt rike og ikke Guds rike. Men alt som ikke bygges på en grunnvoll i Jesus og korset, ja, alt som ikke bygges på troen og Guds ords fullstendige autoritet, du skal vite at dette ikke er av troen. Disse menneskene vil heller ikke få noe av troen. For troen, den fester sin fulle tillit til Gud alene. Den fester ikke sin tillit til en vantro. Men hør, venner, gjennom alt så er Gud med oss. La ingen frykt gripe tak i hjertet ditt. La ingen mennesker gjøre deg engstelig ved sine ord. Legg merke til deres inngang og deres utgang. Legg merke til deres tro og deres kjærlighet. Og etterfølg så deres tro, hvis den bygger på Guds ords autoritet. Hvis den leder dere inn til troen på Guds ord. En Guds mann, han peker på Jesus og Gud som løsningen. Han hviler i løftene, og han har sin hele og fulle tillit til Gud alene. Han lar ingenting komme imellom ham og Gud, og han domineres av ordets ledelse, fremfor alle menneskelige tanker og råd, og ikke minst fremfor alle menneskelige følelser. Du vet at rundt valg som vi mennesker skal gjøre i livet vårt, så vil det alltid komme mange følelser. Du vil kanskje høre ting fra andre, mennesker som har sine ideer og sine tanker, mennesker som gjerne vil påvirke. Du skal lytte til en ånd Gud har latt bo i deg. En Guds mann eller kvinne lar aldri sin vilje
komme over på et annet menneske ved at den overkjører et annet menneskes vilje. Men han eller henne peker på Guds vilje ut ifra Guds ord. Og her kommer ordet inn for oss alle, kjære søsken. For Gud gjør ingen forskjell på mennesker. Han elsker alle sine barn like mye. Men han vil at vi skal komme til det punktet at vi lytter til ham, og at vi har tillit til ham. Ja, at vi tror på ham. Det er ikke til å undres over at mange kristne, de går med en uro inni seg. Hvis de misledes til å høre på og tro på menneskelige råd, fremfor Guds ords egne råd. I troen så er en sann hvile, kjære venner. Og i denne sanne hvilen som er i troen, så beveger Guds ånd seg. Og denne ånd, det er en leder. Den er en leder for den ånd som bor i deg. Menneskets lampe, står det. Menneskets ånd er en Herrens lampe, står det i Salomos ordspråk. Altså, Gud leder oss i vår ånd. Jeg sier ikke at alle menneskelige råd er dårlige råd. La meg få si det også. Men det jeg sier er at Guds vei skal dominere våre liv fremfor det menneskelige. For vi skal først og fremst ledes av Gud. Om du velger Gud og hans vei, da søker du å gjøre hans vilje. Vet du, da finnes det ingen sjans for at Gud ikke vil lede deg. Men du må lytte til din ånd. For der har Gud gitt deg en sikker veileder i Jesus. Du må av troen velge å stole på Gud. Halleluja. La oss be litt. Be med meg i denne bønnen til Gud i Jesu navn. Gud, jeg velger å stole på deg i denne tid. Jeg velger ved troen på Jesus å sette ditt ord fremfor meg som en sikker veileder i din fred. Takk Gud for at du leder meg, og takk for at du gir meg av din fred. Halleluja. Takk Jesus. Salomos ordspråk 16:20 sier: Den som gir nøye akt på ordet, altså den som gir nøye akt på ordet, skal finne det gode. Salig er den som stoler på Herren. Jesus sa noe om det her å kunne kjenne om læren var av Gud eller ikke. Og det handler om hvor din tillit er. Det handler om hvor din tro er. Det handler om hva du velger i ditt hjerte. Jesus sa jo dette om læren i Johannes evangelium, kapittel 7, vers 17-18. Så sa Jesus: Om noen vil gjøre hans vilje, da skal han kjenne om læren er av Gud, eller om jeg taler ut fra meg selv. Den som taler ut fra seg selv, vil selv ta æren. Men den som vil gi æren til ham som har sendt ham, han er sannferdig, og i ham er det ingen urettferdighet. Når du lytter til en lære i forkynnelsen, da skal du se til dette om æren gis til Gud og til Guds ord. Peker den som lærer på Guds ords ledelse? For du skal se om læren bruker Guds ord som en veileder frem til andre. Eller om de bruker sine egne veier og sine egne råd som en veileder. Dette er ikke en tid til å følge mennesker og deres ideer og oppfattelser. For dagene er onde, og snarene de er mange. Dette er en tid til å følge Herren. Dette er en tid til å sette Guds ord høyt oppe. Det er en tid for å granske ordet. Det er en som søker å få oss i en snare. Hans navn er Satan. Han søker å oppsluke oss, spore oss vekk fra troens sanne vei i Jesus. Derfor skal du være våken og sette all din lit til Gud. Og Gud vil ikke svikte deg. Stol på ham alene. Det er det som kalles tro, kjære søsken. Og vit dette. Det er kun dem som trodde som også fikk komme inn i løfteslandet. Halleluja.
Jeg går inn mot en avslutning her, og jeg vil avsluttende lese ifra 1. Peters brev, kapittel 5. Jesu navn. Halleluja. Da leser jeg fra 1. Peters brev, kapittel 5, vers 7-11. Vers, ja, 7-11, Jesu navn. Kast all deres bekymring på ham, for han har omsorg for dere. Vær edrue, vær årvåkne, for deres motstander djevelen går omkring som en brølende løve og søker noen han kan oppsluke. Stå ham imot, fast i troen, og vit at deres søsken rundt i verden må tåle de samme lidelser. Må all nådens Gud som kalte oss til sin evige herlighet ved Jesus Kristus etter en kort stunds lidelse dyktiggjøre, grunnfeste, styrke og befeste dere. Han tilhører æren og herredømme i all evighet. Kjære venner, i livet vårt så kan vi gå gjennom en del valg som vi må ta. Og disse valg kan ofte komme som en prøvet tro. For vår tro, den møter prøvelser. Vi vil alltid få prøvd vår tro. Vi vil alltid bli prøvd hvor vår tillit er. Men Gud vil alltid føre oss igjennom hvis vi i tillit til ham følger ham. Hvis vi i tillit til ham gir våre hjerter til ham. Hvis vår kjærlighet står til Gud, så vil han aldri svikte oss på noen helst måte. Men det står jo også, er vi troløse, så er han trofast, og han kan ikke fornekte seg selv. Vi gjør feil, vi mennesker gjør mange feil, vi kan gjøre dumme ting, og Gud er nådig, han er kjærlig, han viser oss veien vi skal gå. Men det er viktig at vi lever der, at vi lærer å skille i røstene, at vi lærer å lytte til Gud. Og som vi har talt om her, så handler dette mye om å kjenne hans ledelse i den fred han gir oss i våre valg. Halleluja. Gud er med oss, og han vil aldri svikte oss. Vit det at du er høyt elsket. Gud velsigne dere alle sammen. Velg å stole på det verk Jesus har gjort for oss på Golgata, på korset, for det holder. Vær ikke bekymret for noe. Jesus sa jo, i verden har dere prøvelser, sa han. Men vær frimodige, for jeg har overvunnet verden. Halleluja. Og han sa at vi skulle ha fred i ham. Halleluja. Gled deg stort i Herren i dag, og vit at hans barn, de har en storslått fremtid. Vi har håp, og vi har liv, og vi har evig glede i vente. Gleden i Herren, den er vår styrke, kjære venner. Så vil jeg snart være tilbake med flere taler. Men ta til deg de ordene som jeg har talt her i dag, om det å stole på Gud og lytte til ham i din ånd. Gud velsigne deg i Jesu navn. Amen.